er stortingsvalget akkurat unnagjort, og vi har en gjest som en gang stod sentralt I KrF, men som kanskje mer fornøyd med regjeringsskiftet enn den jevne KrF-er. Det skal vi prøve å finne ut. Velkommen hit, Åshild Mathisen, tidligere statssekretær, redaktør I Vårt Land og forfatter av boka Ingen søndagsskole. Tusen takk for at jeg får komme. Ja, veldig hyggelig å ha deg med. Vi liker å ha litt forskjellige gjester her, og I dag har vi jo lyst til å finne ut litt grann om hva du tenker om det, ja, skal vi kalle det det liberale prosjektet ditt da? At KrF bør bli mer liberalt, Vårt Land bør bli mer liberalt, og dermed så får du gjennomslag eller høye oppslagstall, eller hva det Vi litt skeptiske til det prosjektet. Merk at jeg passer meg veldig for å nikke, for jeg ikke enig I at jeg har et liberalt prosjekt. Nydelig. Da blir det en spennende kjørdebatt. Samtale. Ja. Interessant samtale blir dette. Men vi skal starte med politikk da. Starte med valget, og så dette altså podcasten Ottosen og generalen. Espen Ottosen heter jeg, generalsekretær, Øyvind Åsland, og på plass også. Mm-hmm. Det var valg. Ja. Du var til og med valgkommentator. Ja. Det noe som ligner på deg I Dagblad? Ja, satt I valgboden der og kommenterte. Hvor lenge holdt du gående? Nei, altså, jeg hadde bare tenkt å dra en liten tur, fordi jeg hadde gjester, men ble nå sittende der til utover kvelden. Så det var jo utrolig, utrolig spennende, og spenningen fortsatte etter at jeg kom hjem, og man satt jo der og beit negler til det var 99% helt opp. Jeg kan ikke huske noe lignende. Hvor lenge satt du og fulgte med, Øyvind? Ikke lenge. Jeg la meg før. Jeg tenker sånn at det jo litt artig å ha litt spenning når du våkner opp neste dag. Så jeg kalte det en kveld ganske tidlig. Og gikk og la meg. Før det var liksom helt klart hvem som kom over og under sperregrenser og sånne ting. Jeg synes han, en av ekspertene på NRK, var veldig tydelig sånn rundt klokka 10. På at det mest spennende om Miljøpartiet De Grønne kommer over sperregrensa, KrF kommer antagelig ikke over, og Venstre kommer antagelig over. Og jeg tenkte at det var... Han traff jo ganske godt. Ja, han traff rimelig bra, men jeg tenkte da tar jeg det som fasit, og så går jeg snart og legger meg. Du får begynne en annen plass da, med, enn det som kanskje ville vært naturlig med KrF og sånn, vi må jo snakke litt om det, men jeg var litt overrasket over nettopp det at MDG ikke kom over sperregrensa I år siden, altså du hadde klimarapport fra FN, og du hadde brøl både her og der, og hva tenker du om det? Jeg synes også det rart. Jeg har to barn som da 11 og 13, som jeg bare ser det klimaengasjementet, og hadde trodd at det skulle bli en stor oppslutning. Og så må man på en måte, jeg går og tygger litt på den fortsatt egentlig. Flere faktorer. En ting jo at MDG har unge velgere som kanskje ikke gikk og stemte. Køen var litt lang. Altså, det kan være en faktor. En annen ting jo at når det kommer til stykket, så jeg tror mange har et ønske om å stemme MDG fordi det et sånn tydelig, det et klimabrøl. Fordi det på en måte et ensaksparti. Men klarer man å stemme ensaksparti når man står der inne I valgboden? Eller går man da for SV eller Venstre, som har markert seg veldig tydelig på klima, men har en mer helhetlig politikk. Og så kan det jo hende at altså, Høyre tar jo opp I seg, det jo på en måte det som skjer med sånne sterke bevegelser, at de store partiene tar opp I seg den trenden, og ja, Høyre kom jo med oljeskattforslag. Altså det jo på en måte andre partier som opptatt av klima også. Kanskje MDG rett og slett ikke har vært så god på å bygge organisasjon, ha et politisk budskap. Det var en som sa til meg, det litt mer sånn, bare springer rundt og roper, vi skal alle dø. og da blir det ikke det du kanskje klarer å stemme når du står I valgboden. Jeg vet ikke. Du, jeg må bare skyte inn en ting der, som jeg synes veldig interessant. MDG, det noen
som forkynner et så tydelig dommedagsbudskap som MDG eller andre klimaaktivister. Det ikke noe litt sånn halvspysk over klimabevegelsen? Altså, du kommer for kjøpet. Virkelig. Det er jo det. Det er jo veldig mye moral. Jeg føler vel at... altså, for noen år siden så hadde vi veldig mye diskusjon om kristne verdier. I år så har det vært klima, og det er utrolig mye moral og kultur knyttet til klima. Det er maten du spiser, kjøtt, vegansk, folk dømmer hverandre, så det står etter hvor det du jobber, jobber du i den gamle industrien. Altså det er jo helt utrolig hvor både moralsk, men også veldig mye moralistisk. Dette hadde jo dere aldri sluppet unna med. Nei, for det er jo litt interessant at det er jo, vi lever på en måte i en sånn tid hvor en del av kampen handler om hva kan du få lov å kalle moral? Ja. Og hva kan du kalle moralisme? Mm. Og nå er det på en måte sånn at innenfor klimafeltet så kan du slippe unna med veldig mye og bli kalt på en måte ja, moralsk og etisk bevisst. Ja. Mens med en gang du beveger deg inn på samlivsfeltet, eller kanskje også inn på bioteknologi, så skal det fryktelig lite til før begrepet moralisme kommer opp som et stempel som nærmest utdefinerer deg. Da. Ja, og hva med å forkynne at livet har to utganger? Evig fortapelse eller evig liv hos Gud? Altså, jeg tenker jo det er det som til syvende og siste er mest nærliggende å sammenligne MDG sin forkynnelse eller politiske budskap med, fordi det er, altså, jeg la seg en eller annen psykolog som fortalte at det er barn som er livredde, og liksom, det var jo noe av beskyldninger mot Hallesby og andre, da, at du skaper så mye frykt og angst hos folk, så det er jo... Ja. Mens den gangen var jo illen i ordene, nå ser man jo flammen. Men det er jo, altså, en av mine onkler ble nylig begravet, og da var det en læstadiansk predikant som koblet klimaendringen veldig sterkt til dommedag, og det vil jeg tro at det er i en del kristne miljøer. Det har vi ikke snakket, eller det har ikke sett så lest så mye om, men det er jo ganske naturlig, og da tenkte jeg at jeg var glad for at min sønn ikke var til stede, for han ville blitt veldig redd. Men vi må jo snakke litt om KrF når vi først snakker om valget. Mange av våre lyttere og seere er nok litt deprimerte, fordi KrF handlet under sperregrensen. Hva slags forhold har du til det? For jeg ser for meg at du har litt blandet følelser. Ja. På den ene siden trist, for du har nå en gang vært sentral i partiet. Ja. På den andre siden så har du litt sånn, hva var det jeg sa? Ja, selvfølgelig. Og den tredje er, altså, man ønsker jo på en måte en slags forløsning da, ikke sant? Den ene var, hva hadde skjedd hvis venstresiden, det alternativet ble prøvd ut? Mm. Det andre er, nå gikk det som det gikk. Kanskje kan man håpe på en... Det jeg ønsker meg er en grunnleggende ideologisk debatt, og det har dere jo sikkert sett, altså at jeg har diskutert, og der opplever jeg at jeg ikke klarer å få et møte med KrF der man kan snakke om nettopp det at kristenheten har endret seg. De mener at det er et feilspor fra min side, og det er jo det jeg holder fast ved, at man må snakke både om demografi, altså folkekirka er flest kristne, de konservative er de sterkest kristne. Det er egentlig ikke lyst til å bruke et sånt begrep, fordi at, jeg har ikke lyst til å gradere, men det er noe sånn, på folkemunnet blir det jo sett sånn. Mm. Og det å på en måte ta det med seg, fordi man er tross alt et politisk parti som trenger velgere, og i stedet så opplever jeg at man bare sier de som er enige får stemme på oss, men man må jo på en måte svare på folks behov, og jeg synes ikke at KrF nå er i kontakt med samtida, altså, og da mener ikke jeg at man skal være medstrøms, men at man skal vite hva folk er opptatt av. Men hvis KrF hadde gått mot Venstre, ja, det er jo umulig å vite hva
hva ville vært Absolutt. Situasjonen da? Ja. Men det jo interessant å titte litt da på dette partiet Sentrum, som jo egentlig var da en slags protest fra ganske mange KrF-ere mot retningsvalget. Ja. De fikk 0,3%. Ja. Partiet De Kristne fikk 0,4%, så der har du på en måte de to, hva skal vi si, ytterfløyspartiene som har en eller annen link til KrF, kan vi kanskje si. Men var du overrasket over at Sentrum gjorde såpass dårlig? Altså, noen vil jo si at hvis din analyse er korrekt, at KrF burde gått mot venstresiden, så burde det også vært mer potensiale da, for Sentrum å hente ut av misfornøyde KrF-velgere. Altså, det første jeg vil si er at jeg synes jo det er utrolig trist at det fellesskapet som KrF en gang representerte har blitt så fragmentert at man ikke har klart å stå sammen. Og det andre som jeg har sagt fra dag en, jeg har ikke tro på Sentrum. Og jeg mener også at... Ble du forsøkt verva som en sentral stemme der? Du kunne jo vært en typisk kandidat for å ta en eller annen rolle. Ingen kommentar. Jeg kunne avslørt litt grann. Men det er ikke nevnt, altså kristne verdier er ikke nevnt i Sentrum sitt program. Og det synes jeg er veldig interessant. Det betyr på en måte at man egentlig bare skal forstå at dette er et parti som har noen røtter. Så jeg mener at på en måte har de har gått en annen vei, men fortsatt har man ikke satt ord på. Ikke sant? Dette skulle man kanskje prøve å bygge et eller annet mellom Arbeiderpartiet og KrF, som var noe nytt. Men jeg er jo interessert i hva skjer mellom de to gamle partiene med sine røtter. Det som ble formulert var FNs bærekraftsmål. Jeg forstår ikke det politiske prosjektet. Så jeg var ikke overrasket over at det ikke ble noe. Og jeg synes jo, men samtidig ser jeg på det som et sånt bevis på at Hareide tente en gnist som på en måte ikke vil dø. Hva kan vi på en måte formulere inn i vår tid? Men det er ikke så enkelt som at jeg bare mener gjør KrF liberalt, så blir det et stort parti. Hva var det som holdt KrF sammen før da, tenker du? Sånn... Ja, Er det at folkekirka og kristenfolk har endret seg, eller har noe med personene som styrte partiet før? Eller? Ja, nå har jo jeg, når jeg har suttet og jobbet med en bok som vi skal snakke om senere, gått tilbake. Det er jo kristenfolket, det som har tiltrukket meg, for nå klarer jeg ikke å ikke komme inn på, men la oss si, når jeg ble engasjert i KrF, så var det veldig mye kulturen som tiltrakk meg. Mm. Altså det var et fellesskap. Når var det? Og det var veldig bredt. Det var jo i sånn 94 typ. Bredt fellesskap. Det var jo store kulturelle forskjeller internt. Det kom jo folk fra Østlandet, folk fra Vestlandet, folk fra Nord. Alle vi var jo forskjellige. Men det var et verksted, og det var veldig ideologisk. Det ble jo skrevet utrolig mye store ideologiske bøker og tekster, og var et fritt tankeverksted. Og for meg ble jo det et identitetsfellesskap. Så jeg ser ikke på det utelukkende bare som et verktøy for politisk gjennomslag. Jeg ser på det som noe mer. Og så mener jo jeg at den gangen så var det jo en bekjennelsesplikt. Og den var vi jo mange som ville fjerne, fordi at vi var veldig opptatt av at man ikke skulle bare argumentere direkte fra Bibelen, at man skulle liksom bli det der kristendemokratiske partiet, at man skulle kunne invitere inn flere som ikke var kristne, alle disse tingene. Og at kanskje den bekjennelsesplikten føltes litt som noe som ekskluderte oss som ikke hadde den samme typen kristendom. Da den ble fjernet, så var det for meg bare sånn sukk. Fordi jeg følte at det ikke, at da var det blitt mer som en sånn sekulariseringsprosjekt. At nå har det blitt for vanskelig å være et kristenparti. Til og med Dagfinn Høybråten, som hadde slåss mot det hele sin karriere, sa det var greit. Hvorfor det? Og det tror jeg er fordi at
begrepet kristen ikke lenger representerer noe. Vi sitter kanskje vi tre her og kaller oss kristen, men altså blitt mer forskjellig enn man var for 20 år siden da. Spørsmålstegn. Jeg vet ikke, jeg litt nysgjerrig på hva dere tenker om, for eksempel det med bekjennelsesplikter, om det har noe for seg, og hvorfor, ja, om det har nettopp med den fragmenteringen av... Jeg tenker i hvert fall at jeg har forståelse for å fjerne den, hvis prinsippet på en måte er at vi i KrF så forholder vi oss til hva folk står for, hva folk slåss for, hva folk mener, og ikke hva slags hjerte forhold de har da, hvis du kan si det sånn. Men jeg enig også, tror jeg, i den analysen at hvis den fjernes, bare fordi en slags sånn, nå er tiden moden for det, så vil det oppleves ganske... Lite prinsipielt. Veldig lite prinsipielt, litt sånn defensivt da, og det, det er jo kanskje det KrF kan anklages for også, hvis man tenker sånn de siste 10 årene, etter at man var på toppen og kontantstøtten kanskje særlig dro opp, at det har vært et parti som er veldig defensivt og, og blir jo ofte stemplet som de tapte sakers parti. Og det har jeg tenkt mye på. Ikke slik at jeg ønsker å være noen politisk analytiker, men altså hvordan kunne KrF valgt ut noen saker som de slåss for, i stedet for at slik det kanskje også ble litt nå, vi slåss bare for status quo i abortloven, og det vil være en seier. Det er klart, det er ikke så lett å få sånn kjempeglød på det. Men jeg må bare si mens jeg husker det, for akkurat det der med fra at for vår del, den generasjonen, så var det jo offensivt og prinsipielt å fjerne bekjennelsesplikten, og akkurat som du sier, så ble det bare noe defensivt. Og så føler jeg likevel at det levde videre i kulturen. Og da blir det enda vanskeligere å sette ord på hvem er innenfor, hvem er utenfor. Og folk flest opplever KrF som konservativt. Og så kan du si, men hvorfor det? Og hvorfor kan man ikke si at det var Hareide, like mye Hareides prosjekt? De snakker jo masse om bistand, snakker jo masse om klima og miljø. Hva, ikke sant? Hva er forskjellen? Og så er det de der, jeg tror det er de der... små på en måte signalsaken eller de tingene som KrF enten ikke vil snakke om, vi vil ikke gå i Pride, men vi vil ikke snakke om det, vi vil gjerne sette abort på agendaen, men vi har litt problemer med å snakke om det også, og det blir, tror jeg, for folk sånne veldig kraftfulle markører som gjør at alt det andre, det betyr ingenting, og så, hvor er prosjektet? Kontantstøtten for meg, det var et ideologisk prosjekt, det var en på en måte en opposisjon mot det sosialdemokratiske institusjonshegemoniet. Jeg følte veldig det at det traff meg som ung. Jeg hadde jo ikke noe, det var jo lenge før jeg på en måte hadde barn, altså jeg vokste opp med en alenemor. Så det var ikke det, det var bare mer at så deilig at noen kan mene noe annet enn alle de i Arbeiderpartiet. Men så mener jeg at man har på en måte hengt seg opp i det som familiepolitikk er greia våres, og så pøser vi penger inn i det til de som, ja, de 10% som ikke gjør som alle de. Altså, jeg forstår liksom ikke lenger det prosjektet da. Jeg opplever at det er som sånn, som jeg kaller sånn 90-talls nostalgi. Men hvordan har du, jeg håper å si, for å runde av kanskje denne runden om stortingsvalget? Vi må ikke bli for mye politikk. Nei, vi må være litt forsiktige, og vi ønsker jo, det var et tema i forrige episode også, at, at vi tar jo ikke så veldig stilling. Nei. Vi driver med å lede en misjonsorganisasjon. Ja. Men du var jo veldig aktiv i KrF, men du meldte deg ut og har på en måte satt deg litt selv sånn på sidelinja. Er du bare analytiker nå? Eller politisk analytiker? Ja, men jeg tenker jo at alle som har vært med i et parti, vil jo på en måte man kunne spørre, ja, men du har jo, ikke sant, klart at jeg har følelser i forhold til det, og det tenker jeg sånn, går jo hånd i hånd med nettopp, kanskje derfor har jeg litt mer innsikt, eller brukt mer tid på å tenke på det partiet. Og det er et parti som veldig få kan noe om, eller kan snakke om, fordi det handler om så utrolig mye mer enn å bare sette seg inn i hva som skjer på Stortinget. Men
Jeg var litt interessert I det du sa når vi begynte å snakke. Så sa du at mange av lytterne nok litt leise. Betyr det at dere tror de fleste stemte KrF? Jeg tror ikke det tvil om at veldig mange av de som hører til I Misjonssambandet har stemt KrF. Men om det 70% eller 80% eller 85%, det ikke godt å si. Nei, så det ikke sånn at de andre blir litt lei av at det skal handle om KrF, eller... Jeg ønsker I hvert fall at vi viser veldig stor respekt for de 20% eller 25% som, eller hvor mange det nå som, som gjør andre vurderinger. Det kan det også være. Ja. Vi hadde jo en, det en episode du bør lytte til faktisk, og finne fram I arkivet. Ja, og lytter han også, kanskje? Der vi snakket om at våre forfedre var, ja, jeg kan ikke si sosialist, men de var veldig opptatt av fagbevegelse og stemte Arbeiderpartiet. Ja. Mine, for fordi de var I gruvebransjen hjemme og var utsatt for ganske tøffe ting der, og det var jo ganske vanlig å være kristensosialist eller å gå på bedehuset og stemme Arbeiderpartiet og for de som var småkårsfolk, sånn som mine oldeforeldre var, og så endret jo ting seg med abortlov og forskjellig sånn, som gjorde at det var ikke så vanlig, og kanskje folks levekår, men jeg vet ikke. Men det jo akkurat det som min erfaring med mine røtter også, og som jeg ble litt overrasket over når jeg på en måte tråklet meg litt tilbake. Og det vel kanskje det jeg blir litt nysgjerrig på. Hva var det fellesskapet? Og en ting jeg helt sikker på at det smerte KrF-ere når man har vært med på velferdskutt og innstramminger og skattelette. Og jeg jo litt opptatt av, hva det som samler kristenfolket? Hva det man har felles? Kunne man finne noe gjennom å se på det som kunne samle på nytt? Det KrF som kunne? Nå tror jeg ikke KrF kan bli det som samler mer, dessverre. Men, du har mistet trua. Ja, nå det, altså det rett og slett så svekk organisatorisk, det så mange som har forsvunnet ut, og nå kommer man med en stortingsgruppe på 3 stykker og det blir et utrolig tungt løft, så jeg mer åpen for at kanskje det noen andre som gjør det har, eller kanskje det bare blir oppsplittet I veldig mange forskjellige grupperinger. Veldig spennende å se, men jeg tror den lille gjennomgangen du gjorde også, Øyvind, illustrerer jo at det å tenke politisk I dag for eksempel noe helt annet enn for 50 år siden. Altså, ja. Min far var jo sentral I Arbeiderpartiet sånn lokalt. Han døde I 1976, altså før dagens abortlov. Så det var jo en vurdering han ikke gjorde når han ble kristen. Skal jeg fortsette I Arbeiderpartiet eller ikke? Jeg vet han stilte seg det spørsmålet, men da var jo ikke... Et spørsmål som veldig mange vil si veldig sentralt, det var rett og slett ikke på dagsorden, på samme måte I hvert fall. Men jeg har jo lyst til å si en ting før vi går videre, Espen. Det jo litt interessant. Jeg husker så godt, før Hareide kom med sitt retningsvalg, så var du en av de som sa at det ikke lenger automatikk I at verdikonservative kristne velger Høyre, fordi at Høyre har jo ikke noe garantist lenger I verdisaker. Så kanskje venstresiden også, altså det blir, kanskje har det blitt mer pest eller kolera, og det synes jeg var litt interessant, fordi det jo mye som henger igjen hos mange KrF for at, jo, men I Høyre blir vi mer tatt på alvor. Så det litt mer det? Det kulturelt? Fordi det ikke så store forskjeller I forhold til verdisaken lenger. Det har vi jo sett når vi har fått, ikke sant, reservasjonsrett og abort og alt det her. Det vekker jo sterke liberale, sekulære og feministiske krefter I Høyre like mye som I Arbeiderpartiet. I Arbeiderpartiet så har du Jonas Gahr Støre som sitter I kirken og snakker om kristendom og som for K-en I KRLE. Altså, det begynt å bli... Du har ikke Inge Lønning lenger I Nei. Høyre. Men jeg tror min bakgrunn for at jeg sa noe om dette for noen år siden, det tror jeg var utviklingen I Fremskrittspartiet. Fordi jo, det var det andre poenget. Ja. Min opplevelse for 10 år siden, da, kanskje 15, det var at veldig mange kristne på den tiden sa at det står mellom KrF og Fremskrittspartiet. Det var I hvert fall forholdsvis vanlig fordi Fremskrittspartiet var ganske tydelige da I, og I hvert fall holde igjen når det gjaldt kjønnsnøytral ekteskapslov.
Og det var også noen andre saker som nok gjorde at en del kristne tenkte at jo, FRP de står liksom for tradisjonell kristendom. Og Carl I. Hagen var jo også blant de som var veldig tydelige på at kristendommens verdier er noe helt annet enn islams verdier. Og så er det veldig mye man kan si om det. Men, veldig mye. Men så ble jo FRP liberalisert, vil jeg si sånn. Altså, det ble mye tydeligere i løpet av ganske få år at det å være såkalt verdikonservativ kristen og få en sentral posisjon i FRP og kjempe for disse kristne verdisakene, hvis man kan kalle det det, det ble det mye mindre av. Og det var en av grunnene til at jeg husker jeg var i NRK og prøvde å analysere dette, og tenkte at det var vanskelig når FRP går inn for aktiv dødshjelp og er veldig radikal i bioteknologi og vil ha vin inn i dagligvarebutikker, og si at det er et veldig naturlig valg for folk som vurderer noe annet enn KrF da. Ja. Ja, ja, men nå er det nok. Det er vanskelig å få med til å slutte når det er først. Nå skal vi til læstadianisme. Ja. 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 For det, altså, vi har lest boka di. Ingen søndagsskole, tro, makt og strid i Kristen-Norge. Mm. Og du starter jo der, i hvert fall ganske tidlig, med å fortelle om oppvekst som læstadianer. Og du har jo vært veldig tydelig på at ja, du er læstadianer, oppvokst som læstadianer. Mm. Og samtidig så la jo jeg merke til at du har jo en litt lite typisk læstadiansk bakgrunn. Du har allerede nevnt det selv, du vokste opp med en alenemor. Mm. Foreldrene dine skilte seg. Mm. Og foreldrene dine var også samboere når du ble født. Ja. Og jeg tenker, vi er jo, nå skal jeg ikke beskylde deg for å være veldig gammel, altså, men vi er jo på 70-tallet. Ja. Og det var jo ikke så veldig vanlig med samboerskap da, og i hvert fall ikke i læstadianske miljøer. Så du har jo en litt sånn annerledes læstadiansk bakgrunn. Mm. Men tenkte du på det selv også når du Nei. Var 10 og 12 og 15 år? Nei, så jeg må jo si det har vært en reise for meg å skrive denne boka, fordi jeg skulle jo skrive om KrF og vårt land, og så sa Aschehoug, begynn med din egen historie. Mm-hmm. Og så sa jeg, men det blir så vanskelig, for det hadde vært veldig enkelt hvis jeg bare kom fra Indremisjon, oppvekst på bedehuset, og så det her blir jo liksom en veldig lang bro. Men ja, det er jo selvfølgelig poenget. Begynte å innse da, når jeg hadde tenkt litt på det, at det er jo derfor jeg kanskje har blitt som jeg har blitt. Og så bare, ja, men det er jo enda mer som ikke stemmer her. For jeg har jo ikke engang en klassisk konservativ. Hadde jeg da kommet fra en søskenflokk på 11, så kunne jeg også vært litt kjappere gjennom den biten av oppveksten. Ja. Så må jeg forklare det også. Så bare, ja, men det stemmer jo heller ikke. Så jeg har jo vært nødt til å lese meg opp, for å forstå, snakket mye med forskere, for å rett og slett forstå hvordan det var mulig, og hvorfor ikke det opplevdes som vanskelig. Og det kommer jo frem til den forklaringen at det ene er at læstadianismen er kanskje mer pragmatisk enn muligens andre lavkirkelige bevegelser. Det kan ha noe med vær hardt og tøffe kår, og altså både drive med fiske og fjøs og kvinner som står og jobber hardt mens mannfolkene er på sjøen. Ikke vet jeg. Det andre er at når jeg da forsøkte å snakke med de andre som jeg hadde vokst opp med, så hadde vi veldig forskjellige erfaringer, enda vi på en måte hadde så like liv sånn i den oppveksten i menigheten. Og da kom vi tilbake til det at ja, men din mor var sånn, og din mor var sånn. Mm. Så disse mødrene, de styrte veldig mye, mens mannfolkene, de hadde på en måte den åndelige kontakten. Mm. Det er de to forklaringene jeg kommer frem til, og så har jeg jo da tydeligvis hatt kommet fra en familie, for da tenker jeg mye på ikke bare min mor og far, men min mors familie må jo ha vært, ikke sant, mer åpen og pragmatisk. Men jeg lurer på om det er en tredje mulighet, jeg må bare teste det ut. Ja. Men jeg forestiller jo meg at læstadianismen er en veldig uformell bevegelse.
Ja. På den måten at man skriver seg ikke inn som medlem. Mm. Man går på læstadianske møter, ja. Mm. Så langt jeg skjønner, så var du også oppvokst med ett bein i den norske kirke. Ja. Og det betyr jo at grensene rundt den læstadianske bevegelsen er jo litt sånn uklare, og sånn kan det være litt i bedehusland også, tenker jeg, og, og det kan også være noe av det positive, at det oppleves ikke slik at denne bevegelsen er du medlem i, her meldte du deg inn på det og det tidspunktet, da kan også en pastor komme og ta en prat med deg og gi beskjed om at sånn må du leve, eller så må du på en måte melde deg ut. Ja. Det er jo litt av den kritikken vi har fått av og til i våre sammenhenger også, at det er ikke tydelig nok hvem som på en måte bestemmer og hvem som skal gjennomføre kirketukt og for å bruke den type begreper. Og litt sånn er det vel også i læstadianismen, er det ikke det? Jo, og jeg skriver jo litt om det, at det er klart en bevegelse som var en sånn vekkelsesbevegelse nettopp mot kirkemakta og lensmann og alle som styrte, og det var jo veldig, ikke sant, en samisk protest, da må jo den nødvendigvis være, altså den kan ikke bli en samme type makt og hierarkiske bevegelsen, og der har jo folk spurt meg sånn, ja, meldte du deg ut? Og, nei, altså det er ingen, som du sier, det er ingen formelle strukturer, jeg har aldri vært skrevet meg inn hos det, så jeg kan ikke melde meg ut. Og det, da kommer jeg litt inn på det som du spør meg, for jeg har jo vært veldig usikker på, kan jeg kalle meg for læstadianer? Og jeg synes det blir så rart å ikke si det, fordi at det er jo den kristendomsforståelsen jeg har vokst opp med, og så lever jeg jo helt på mange måter i strid med det, men samtidig føler jeg at det er sånn mitt åndelige liv, det er det det har sprunget ut av. Hvis jeg bare sa at jeg kom fra den norske kirke, så tror jeg ikke jeg sier noe som helst om alt det som kommer frem i den boka, og det gudsbildet som jeg både har med meg, strever med, og det er derfor jeg sier, når du sier ditt liberale prosjekt, så sier jeg egentlig mer at det er jo veldig mye tvil i den boka, fordi at jeg ser jo hva jeg taper, men jeg klarer ikke å leve i det. Men det var ei fra altså Lyngen læstadianerne er jo som en av predikantene sa, de kaller oss liberal, men egentlig er vi stokkonservativ. Men i forhold til andre bevegelser, og der var det ei som tok kontakt med meg som bor i Oslo, som er fra Nordland, læstadianerne der, og hun sa jo sånn, hvordan kan du gå og kalle deg læstadianer, har ikke eldsterådet kontaktet deg? Bare eldsterådet, altså nei. Men ikke så sant? Det betyr at Lyngen læstadianerne også er mindre formelle, da det finnes læstadianske bevegelser som er mer striglet, for å si som det sånn. Som er mye strengere, mye strengere. Og da følger opp folk tettere, kan man kanskje også ja, si. Ja, jeg tror det, men igjen, det der blir nesten som å være sånn muslim og bare, men jeg aner ikke, altså, vi har aldri vært, ikke sant, i kontakt med de bevegelsene, og jeg husker første gangen jeg møtte en læstadianer i KrFU som kom fra ja, Nordland og Vestre-Norge. Er du læstadianer? Det tror jeg var første gangen jeg fikk litt sånn sjokk, fordi jeg ikke hadde reflektert over, ja, det er jo andre utspring av denne bevegelsen, og så det å erkjenne at det er jo hele Nordkalotten og Finland og Sverige og og det er litt sånn når man sitter, når man vokser opp et sted der du blir jo på en måte opplært i at vi er de eneste rettroende, da blir det jo også litt rart at det finnes andre læstadianere. Vi har jo lært at det finnes mange kristne som ikke er rett, men det var litt merkelig. Og igjen, interessant at det skjedde i KrF. Tenk hvor mye jeg lærte om, holdt på å si, meg selv av å være i det fellesskapet. Jeg synes det var interessant å lese i boka di den måten du beskriver det fellesskapet på, hvordan fellesskapet stilte opp for deg og din mor, og du omtaler det som liksom familien, og du opplevde det veldig godt og trygt. Ja. Ja. Men samtidig så ble det litt opprør og sånn etter hvert. Ja, og det som
jeg også måtte tenke litt igjennom var jo at vi det ble det, det har jo det sånn ordtak på en måte at det jo ingen som drikker og fester så hardt som læstadianerne i Tromsø, og det man kjent for den dobbeltmoralen, men man også kjent fordi at man lever så strengt at når du bryter i grensen så det liksom alt fritt. Mm. Og det tror jeg en sånn ting som ikke sunt med en veldig streng kristen oppdragelse, at du nesten mister folkeskikken når du, fordi at da det sånn, ja, men der ute blant verdens barn så finnes det jo ingen moral, så da kan jeg gjøre som jeg vil. Mm. Og når jeg ville være med de andre ungdommene, ville gjøre som de andre, så var det jo ikke sånn at predikantene visste det. De satt der og holdt sine taler mot TV-en, og det så utdatert, altså vet dere hva som foregikk. Mens ungdommene spionerte på hverandre, ungdommene sanksjonerte hverandre. Mm. Og det, vet, det har sikkert dere erfaringer med også. Jeg vet ikke hvorfor det var sånn, men når du gir opp så mye for å være på en måte riktig kristen, så kanskje du da ikke kan tåle at andre sitter i forsamlingen, og så har de vært på byen. Da må du på en måte... Ja, så det ble veldig sånn, en sånn... kultur med mye sånn ja, litt spionering og litt utlevering. Men det er jo litt interessant du sier at du vil helst ikke bli plassert i en liberal bås. Ja. Men i boka di så tenker jeg at når du tar opp kontroversielle spørsmål da, jeg holder på å si ja, alkohol nevner vi akkurat, og spørsmål om homofili, spørsmål om abort, spørsmål om kvinnelig preste selvfølgelig, som jo der har jo læstadianismen vært tydelig konservativ, men altså alle disse spørsmålene så markerer jo du veldig tydelig at du står på den liberale fløy da, i de spørsmålene. Ja. Men kan du da overraske våre lyttere og seere meg med et konservativt ståsted på noe annet da, eller hva er på en måte det som gjør at du sier men ikke plassere meg i en liberal bås når du tross alt tar de standpunktene du tar i disse spørsmålene. Ja, og så vil jeg jo si at når det gjelder abort, så skulle jo jeg ønske at, at man klarte å snakke om det på en annen måte, fordi at alle i KrF ønsker å få ned aborttallene. Og ja, veldig mange flere enn kristne ønsker det. Så jeg mener jo at KrF har bidratt til å polarisere og vanskeliggjøre en sak der det hadde vært mulig å få samarbeid også med andre partier om aborttallene, og at ja, nå skal ikke jeg vikle meg langt inn i det, men der føler jeg litt at det handler mer om å stå ren og rank på sine grunnstandpunkter, og at nettopp det kanskje er kristendom og ikke politikk, for politikk, det handler jo om å få ting til. Så du skiller ganske sterkt. Du tenker at som kristen så kan du godt tenke at jeg er restriktiv i abortspørsmål, eller der tenker jeg det er noe prinsipielt etisk problematisk med abort, men politisk, der må vi prøve å samarbeide med å få ned aborttall. Altså, ja, det er vanskelig, altså, men det er jo mange flere enn kristne som ønsker å få ned aborttallene, og som mener at de har etiske betenkeligheter med flere ting innenfor det feltet, med bioteknologi som du også nevnte. Men da forstår jeg ikke hvorfor man ikke kan sørge for at den samtalen blir... Altså det er så mange gode tenkere i de spørsmålene som sier KrF ødelegger for oss. Vi får ikke til... den samtalen, jeg husker jo Kristin Aase, Kristin Clemet og Kristin Halvorsen, de skrev vel en bok sammen, tror jeg, om abort. Nettopp det der med å prøve å finne sammen på tvers av partiskillet, for med målet, altså er målet å få ned aborttallene, eller er målet å stå i et slags standpunkt som på en måte har en mer enn åndelige dimensjoner som er fosterets ukrenkelige verdi og så videre. Akkurat der mener jeg at KrF opptrer mer som ja, en menighet enn et politisk parti. Men det var en sidespor. Det andre som er tvilen i boka er jo
det jeg skriver om hva, altså et rent sånn åndelig dimensjon da, at jeg har alltid følt, og det derfor jeg sier jeg leser Diana, når jeg går inn i den norske kirke, så det veldig sjelden jeg synes at presten tør å snakke ja, for eksempel om livets to utganger da. Altså, hvem det som snakker om det? Og når jeg skulle døpe det ene barnet mitt, så brukte man i den dåpsamtalen mest tid på å unnskylde det som var liturgien. Og sånne ting, da, ikke sant, da jeg læstadianer. Jeg vil jo at noen skal ikke være tilpasset meg, men gi meg motstand. Men vil du ha en tilpassningsdykt I kirke når det gjelder etikk, men ikke når det gjelder dogmatikk, da, for å si det litt sånn firkant. Da. Eller hva kjernen i truen din eller teologien din? Hva tenker du de viktige tingene for det å ta vare på det og tro på? Jeg vil ikke sitte her og prøve å ta mål av meg til å formulere noe sånt. Jeg tenker at det, altså, jeg har skrevet en bok der jeg har en lavkirkelig oppvekst, et politisk engasjement og ganske mye tvil og spørsmål, men at jeg er plantet med begge beina I moderniteten med mange spørsmål rundt ja, og jeg synes bare, det ganske stor forskjell på å diskutere I hvert fall kirka og KrF men nettopp den glidende overgangen jo det som gjør det krevende når vi snakker om bekjennelsesplikten og det der men, og men, inni der kommer vårt land og journalistikken ja for det har vi jo ikke snakket om direkte ja, her da, men en del av boka de handler jo også om hvordan det var å være sjefsredaktør ja. Og dramatikken knyttet til at du sluttet ganske så brått. Mm. Altså, jeg må bare si at jeg synes prosjektet Vårt Land på mange måter mer levedyktig enn KrF. Og grunnen til det, det at KrF må jo utvikle en politikk og blir jo, må jo være normativ I mange ting og har røtter I det konservativt kristne og har et grunnfjell man skal ta vare på, så skal man på en måte, ja, man skal liksom ta, det et veldig sprikende lag. Og så var det jo, jo sånn også når det gjelder Vårt Land. Men det som var mitt prosjekt, som jeg skriver mye om, var at jo, men nettopp her kan vi skape det samtalerommet. Det kan den avisa være. Og hvor man slipper å ta så mye stilling, men heller slipper til ulike stemmer. Ja, altså, jeg mener jo at de stemmene skal jo ta stilling. Det skal jo være sånne som deg, som kom inn som spaltist under min ledelse. Dette må jeg bare si. Ja, ja, ja. Vårt land må jo selvfølgelig formulere ting på lederplass, og det skriver jeg jo også om at det ble jo økende grad vanskelig, men den problemstillingen, dette har jo også Vårt Land stått I alltid, med kvinnelige prester for eksempel, altså det der med å erkjenne at vi har lesere som, som mener veldig ulikt I dette spørsmålet, det kvinnelige prester, det abort, det homofili, kjempekrevende, men fordi det en avis, fordi det et rom for å diskutere og kanskje komme videre, så syntes I hvert fall jeg at det ga mer, jeg husker jeg pleide å tenke at Hareide har et mye mer krevende prosjekt enn meg. Også fordi at jeg fant den, det jeg mener var nøkkelen, og det var kvalitet. Altså det å bli tatt på alvor, det å kunne snakke sammen, kanskje finne ut at man har mer til felles enn man tror, fordi man kan snakke sammen, og at det jeg skriver om jo at jeg opplevde at ingen følte seg tatt på alvor, og det var en så merkelig oppdagelse, for jeg visste jo at de liberale følte seg ikke inkludert I et konservativt Vårt Land, og så begynte jeg å snakke med misjonsfolk som heller ikke opplevde det. Så tenkte jeg, hvordan det mulig da? Det at man for tabloid og for, ikke sant, for harde vinklinger, at det ikke nok plass for nyanser og samtale? Og når det kom på plass, så opplevde jeg at det var veldig mye friksjon som forsvant. Altså, det var god friksjon, ikke dårlig friksjon. Men så tok det slutt? Ja, med et smell. Og det bruker jeg jo, altså det synes jeg så komplekse ting da, at jeg måtte skrive det I en bok. Og der tenker jeg jo at jeg skriver jo mye om
at det er nettverk og kultur som på en måte sitter i veggene, og som har sagt ja til en fornyelse, men som jeg tror aldri tok inn over seg hvor annerledes aviser ble. Men kanskje synes dere den ble veldig annerledes? Det du som kommunikasjons... Nei, jeg tror ikke jeg tenkte at det var så veldig store endringer. Nei. Men jeg har jo litt lyst til å borre helt til slutt da, i det som vi kalte innledningsvis ditt prosjekt. Ja. For du skriver jo ganske mye om det, både at KrF og Vårt Land må på en måte i større grad ta på alvor på en måte den norske kirke og utviklingen i den norske kirke. Mm. Men så tror jeg vårt perspektiv er at ja, men hvis du prøver å nå, hva skal vi si da, den mer liberale fløy, så møter du jo folk som nesten ikke går i kirken, og som, bortsett fra hvis de er prester da, og ansatt, du treffer på en måte ikke de som vil kjempe for troen, som er brennende engasjerte, så hvor mange klarer du egentlig å nå? Og ja, hvis KrF er tema, så kan man jo spørre, hvis KrF på en måte ble mer teologisk liberale, tonet ned en del av disse verdisakene, gikk mot venstresiden, er det virkelig mange som står i kø og tenker at dette vil de være med på? Mm. Kjempegodt spørsmål, jeg lurer på det selv. Men det som er nummer en, et politisk parti og en avis må ha velgere, må ha lesere. Og det jeg prøver å beskrive er jo at disse markedsanalysene og det på en måte rommet der vi sitter og diskuterer det tilsynelatende forretningsmessige og rasjonelle, det kollapser nettopp i teologi. Ikke sant? Så når jeg beskriver for eksempel da, et lite sidespor, men dagen i Sverige og Vårt Land, og ja, kanskje det kan være noen fine forretningsmessige synergier her, og så blir det veldig fort ideologi, fordi at det er to avisprosjekt som er på vei to ulike steder, og det får konsekvenser for absolutt alt i de avisen. Så jeg er jo mest opptatt av at vi må snakke om hva det betyr. Vi må snakke om hva det betyr at du, Espen Ottosen, den første jeg leste som kalte deg selv for en minoritet. Konservative kristne har blitt en minoritet. Så at jeg bare sier, da er jeg nysgjerrig på hvilken konsekvens får det for KrF, hvilken konsekvens får det for Vårt Land, og hva betyr det at folkekirka er på en måte det der liberale rommet, og som du sier, er mye mer i takt med folk flest, og derfor ganske usynlig. Sånn at jeg mener, premiss nummer en, la oss på en måte begynne å snakke om det. Og det opplevde jeg var veldig vanskelig å få til i Vårt Land. Og det fikk vi til etter hvert, og det åpnet noe. Altså, fordi da kunne vi faktisk begynne å si, hva gjør vi med det her? Det er jo veldig krevende. Den samtalen har aldri skjedd i KrF. Og når jeg prøver å ta det opp, så får jeg høre at vi kan ikke diskutere med deg på de premissene du bruker oss, eller du bruker for tabloide begrep, du bruker ordet konservativ, og du bruker ordet liberal. Men da blir det litt sånn, ja, men kom igjen. Altså, hvis ikke jeg kan, kanskje språklige begreper kan vi bruke for å begynne denne samtalen? Jeg er mest nysgjerrig på, for jeg synes også det er kjempekrevende, så jeg mener jo også at et KrF som retter seg mot den brede folkekirka, måtte ha et større prosjekt. Og så sier jeg, kunne det vært for eksempel det flerreligiøse samfunn, mer aksept for folks ulike tro, løfte abortdebatten, men i et annet lys, snakke om samliv. Altså, jeg er jo opptatt av de samme verdiene, men mer koblet inn i vår tid, og jeg er jo uenig med deg, Espen, i mange ting, men jeg opplever jo at det er det du prøver på. Altså, du prøver på en analyse av samfunnet sånn som det er i dag, og så kobler du det på dine ganske konservative verdier. Mens jeg opplever at det har blitt så brennbart å sette ord på de tingene i KrF. Man snakker jo ikke om det. Og når Hareide gikk i Pride, for eksempel, masse reaksjoner på det, men det var ingen som sa noe. Det var bare utmeldinger. Ja, er det ingen som kan si hvorfor de reagerer på det? Og så har du et par sånn Joel Ystebø, altså noen stemmer,
men nu är jag tillbaka till KRF igen, men det är bara sånt att det är kanske den tausheten jag reagerar på mest. Intressant. Men du Øyvind, du är ju lite upptatt av att är det egentligen någon som vill, det pleier du ofta att si, ja, jag gör det. Som vill dö för liberal teologi? Jag syns det blir lite sån blodfattig då. Mm. Alltså upp igenom kyrkans historia så har du ju martyr, inte sant, som verkligen stod för något, som var villig till att dö för det. Mm. Det är ju i vår historia och det är alltså missionärer som reste till Kina som visste att det är väldigt stor sannolikhet för att man kommer att dö. Mm. Men vi har ett budskap som är så väldigt väldigt viktigt att det är en pris som är villig till att betala. Mm. Det är någon, alltså det kan ha sin skyggesida för all del, och jag tänker inte liksom jihad och fatalismen på den måten där, men likväl alltså en konservativ teologi som är konsistent, som det är värt att kämpa för och dö för då. Ja, och alltså jag tar inte mål av mig att vara någon teolog, men det som jag syns var intressant med de som samla sig bak Hareide var nettopp fant man något felles där, för exempel i motstånd mot FRP och ett stadig mer populistisk och ett FRP som kanske hade något rasistisk i bunn, där jag beskriver enkelte konservativa som sa i starten när folk på högre sida började att snacka om kristendom så blev vi så glada. Och så skönte vi att disse vännerna vill vi inte ha, för de snackar om en kristendom som exkluderar. Vi snakker om en solidarisk kristendom, og det kan selvfølgelig høres så veldig sånn politisk korrekt ut da, men dette er jo store ting i vår tid. Vi har apropos å gå og legge seg når valget skjer, og det er spennende, og det skjedde med når jeg våknet til Trump. Altså, ikke sant? Det er jo, det finnes noen nye kampsaker i vår tid. Og det var det jeg opplevde, at, for det var også konservative kristne som sto bak Hareides prosjekt, og det handlet jo om akkurat det. Og, ja, fordi jeg jakter på det som samler da. Fordi at jeg synes jo også det blir blodfattig hvis det bare er den liberale folkekirka som står igjen. Men når sekulariseringen er så sterk, skal man ikke stå sammen da? Men jeg forstår jo at dette er kjernespørsmålet, fordi dere vil tenke at nei, det er akkurat da man må hegne om den konservative teologien. Mm-hmm. Ikke sant? Ja. Men poenget mitt er at dette er det som foregår i KRF, uten at noen setter ord på det. Så er det jo denne diskusjonen som foregår, og det er jo faktisk en teologisk diskusjon som ligger under et tilsynelatende politisk veivalg. Og akkurat det synes jeg veldig interessant du sier, for jeg også tror at selve debatten som vi egentlig inne i nå, og så kommer vi ikke så mye lenger, men det jo på en måte, hva teologi, hva politikk, hva slags likheter finns, for jeg tror ingen i KRF kan si at vi skiller kjempesterkt mellom teologi og politikk, det klarer man ikke, men samtidig så det jo en forskjell, og jeg tänker jo at teologien vår, etikken vår får betydning for politikken, og samtidig så är det noe med at politikk og teologi är två forskjellige ting. Jeg sitter og lurer på om jeg må begynne å studere teologi, Espen, hvis jeg skal klare å fortsette denne dialogen. Da ønsker vi deg hjertelig tilbake om en sånn 6-7 år når du har på plass det. Takk til dere som har lyttet og sett på. Tusen takk, Åsil. Veldig interessant og hyggelig å ha med oss nå. Takk. Ja. Og så er det altså bare å følge oss på Facebook, for eksempel. Hvis du vil mene noe om episodene, stille spørsmål, abonnere på podcasten, og så videre, og så videre. Da må jeg jo følge med i kommentarfeltet. Absolutt. Nå må du følge med. Yes, jeg får mye å svare for. Ha en fin dag videre, alle sammen.